I dag starter vi på kapittel 2. Det er sannsynlighetsregning. Så da har vi, er vi med andre ord ferdig med kapittel 1. Så der håper jeg dere har sett videoene fra 2013, fra i fjor. Og disposisjon for kapittel 1, den gjorde vi egentlig forrige gang. Slik at da vet dere liksom hovedingrediensene, som var egentlig knaggene, de viktige punktene i kapittel 1, og detaljene ser dere på video. I dag skal vi starte med kapittel 2, sannsynlighetsregning, som sagt. Og bare for å få en liten feeling, er det mange som har vært borte i sannsynlighetsregning før, for eksempel fra videregående eller andre plasser? Ja, det er 80%, det var jo bra. På tross av det så kommer vi til å gå ut ifra som om ingen av dere har hørt om det fra før. Så for heller dere som synes det her er repetisjon, får heller bare bære over med meg. Men jeg tror dere også skal lære noe nytt. Så hvis alle som har kompendiet foran seg slår opp på side 54, og vi går egentlig rett på side 55 da, på utfallsrom, da ser vi at utfallsrommet, det er litt sånn teknisk definisjon da, men det er rett og slett mengden av alle enkelte utfall. Og er det noen som vet hva det tegnet der betyr? Eller hva det er for noe? Hva det uttales det tegnet der? Er dere som har sett det der før? Det tegnet der. Samme symbolet som sånn klokka bruker å ha. Det er omega, det tegnet her. Så dere kan sette en pil dit nå på side 55, sånn som det her, omega. Og det er et gresk symbol, og det skal vi bruke mye i forbindelse med utfallsrom. Så det dekker hele den verden vi ser på. Da setter jeg igjen også det her i hermetegn, for det er litt sånn egenprodusert språk, slik at vi skjønner hva vi snakker om. Så det er sånne kommentarer, jeg har lyst til ekstra kommentarer. Litt sånne halvuoffisielle, skal jeg til å si, ekstra kommentarer. Jeg vil dere skal skrive direkte i kompendiet. Så omegaen der, som er per definisjon. Omegaen der, som er per definisjon. Ramler jeg ut nå? Omega der, som er per definisjon, hele verden, der kan vi skrive en pil ned på den omegaen på side 55. Og det er mengden av alle mulige enkeltutfall. Og la oss se på et eksempel her, for det er såpass teoretisk dette her, at vi er nødt til å se på noen eksempel. Myntkast. Der skjønner vi hele utfallsrommet. Det er enten mynt eller krone, så det er egentlig bare to utfall. Altså det er et endelig antall. Her er terningkast. Det har 6 enkeltelementer, som også er endelig. Og det er også diskret utfallsrom, det skal vi komme tilbake til senere. Men altså et terningkast sitt utfallsrom, altså summen av alle enkeltutfall, er 1, 2, 3, 4, 5, 6. La oss se på situasjonen der vi har et kast med en mynt inntil vi får krone første gangen. Selv om det ikke er så veldig sannsynlig i praksis, så er det i hvert fall i teorien sånn at vi kan være kjempeuheldige å få mynt hele tiden. Slik at vi må kanskje ha 10.000 ganger før vi får krone. Det er ikke som sagt veldig sannsynlig, men i teorien så er det sånn. Og i teorien sånn så kan det være kjempeuheldig, slik at vi aldri får det mer eller mindre. Så utfallsrommet her, prikk, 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 betyr at vi kan ha, trenger 27 forsøk før vi får en krone. Vi kan ha 280 000 forsøk før vi får en krone. Og så i prinsippet så kan vi ha, må vi ha uendelig forsøk for å få det. Så her er det et uendelig utfallsrom, altså alle mulige heltall.
Men I praksis så skjønner vi at hvis vi kaster 2-3 ganger, så har vi fått det. Det skal ikke så mer til, jeg skal til å si. Men utfallsrommet uendelig. Skal vi se en fotballkamp. La oss se på antall mål som skåres I en fotballkamp. Utfallsrommet da 0-0, 1-0, 0-1, 2-1, 1-2, 2-2. Og utfallsrommet uendelig I prinsipp. Altså enda jeg til gode å se en fotballkamp så uendelig, uendelig. Men I prinsipp så det sånn. Så en fotballkamp kan ha har et uendelig stort utfallsrom. Og det diskret. Så hvis vi ser på det ordet diskret. Hva motstykket til diskret? Kontinuerlig, ja. Bra. Kontinuerlig. Og hvis vi skal sette en sånn pil ned på diskret, og det ordet skal stå her bare ett hverdagsord som vi sett, som sånn halv uoffisielt, og som vi sett i hermetegn, hva vil dere oversette diskret med ett ord? Husker dere den analogien jeg viste dere, eller fortalte dere I matta I fjor? Tror de sa det, at hvis vi har en bøtte, og så har vi nede I den bøtta, så har vi en hel haug med klinkekuler. Og de diskret, så tømmer vi ut klinkekulene, så det en kule der, og det 280 kuler, altså et bestemt antall. Og det tellbart. Vi kan telle dem. Så en bøtte med klinkekuler, den hakkete på en måte, altså det en der og en der, det ikke en glatt masse. Men hvis jeg putter vatten ned I en bøtte, da det liksom en glatt homogen greie, selv om nå glemmer vi det at det faktisk atomer, hvis vi går langt nok ned og så videre, vi glemmer det inntil videre. Så hvis vi har en bøtte med vatten, så det helt kontinuerlig og glatt. Og så går ikke å telle, her en vatten, her en vatten. Selv om vi faktisk kan gjøre det på grunn av atomer, så glemmer vi det da. Så da vattnet helt glatt og kontinuerlig. Klinkekulene hakkete. Tellbart. Og det kan vi gjerne skrive på da. Hvor det vi har det her? Han. Der hvis du vil, på side 56, kan du skrive en pil ned til diskret. Kan du gjerne gjøre hvis du vil. Altså. Eller hvis du sier det her, kan du helt nederst på side 56, der har vi litt space. Så bare skriver du det vi skriver her. Hakkete. Glatt. Det altså snakk om ting tellbart eller ikke tellbart. Det kanskje mer presist. Og så kan vi skrive også en kommentar. Tellbart. VS ikke tellbart. Ok. La oss ta det siste eksempelet med kortstokk. Vi trekker et tilfeldig kort fra en kortstokk, og da har vi 52 forskjellige utfall. Så da det også endelig, og det på en måte diskret, for det liksom 52 distinkte ting. Og som dere ser, et utfall behøver ikke være tall. Det kan være alt mulig rart I dette tilfellet. Kløver S, kløver 2, spardame, og så videre. Så la oss gå på side 57 og se på 2-2 sannsynligheter. Og så gjør vi et stokastisk forsøk med et tegnestift. Det kunne like så godt vært, vært et myntkast da, med krone og mynt, men her var det tegnestift da, litt fordi at vi skal prøve å følge boka. Så som sagt, den UBØ-boka, den følger vi, både kapittelindeling og det aller meste av innholdet, dog ikke alt. Hva
Kast en tegnestift en gang og registrer om spissen blir liggende opp eller ned. Altså, utfallsrommet og så kaller jeg det utfall 1 og utfall 2. Så hvis dere vil da, så kan dere bare tegne på sånne piler, for da blir det enklere og lesbart. Dette opp, og det der ned. Endelig utfallsrom. Diskret, tellbart utfallsrom. Og så lar vi N være lik antall kast. Antall kast. Dere husker også det der hashtag-symbolet. Som sagt, det brukes ikke kun på Twitter. Det også et antallssymbol i, ofte i matematikk og statistikksammenheng. Og så N lik antall kast totalt. Der, hvis vi kaller N1, vil jeg bare kalle det her nå, for å slappe så mye. Antall kast opp. Og N2 antall kast ned. En liten ting før vi går videre. Hvilken sammenheng er det mellom disse tre Nilsene her? Hvilken sammenheng er det mellom disse tre Nilsene her? Og måten vi angriper det her på, det første å forstå hva det her per definisjon. Da, om ikke helt, så kommer det da nesten ramlende ut svaret. Så det helt avgjørende at vi forstår hva størrelsen N antall kast. La oss si vi tar 10 kast. N1 antall kast av de 10 som gir opp. La oss si at det 4 som gir opp. N2 antall av de 10 som gir ned. Og hvis den ene var 4, så må den andre bli 6. La oss si som et eksempel 10, 4, 6. Hva er sammenhengen mellom Nils, Nils 1 og Nils 2? Ja. Vi tror det var det du sa. Med andre ord, 10 lik 4 pluss 6. Så må det jo bare være. Per definisjon. Så det som vanskelig her, egentlig, det å finne ut hva er det som lurt å definere av størrelser. Der ligger jobben. Og hvis vi bestemmer oss for at Nils, Nils uten noe indeks er totale antall kast, 10 for eksempel, og så sier vi at av de 10, så er det Nils 1 opptegneskiftet, for eksempel 4, og Nils 2 nedtegneskiftet, 6. Det er klart at summen av disse her må bli total. Så det er sånn generelt, jeg vil si, også litt fra matematikken i fjor, men også her i statistikken, at i det øyeblikket vi forstår hva størrelsen betyr, og det der jobben ligger, så kommer nesten 10 lik 6 pluss 4 ramlende ut. Det er derfor jeg var litt opptatt i fjor i matta å si hva betyr det her på godt norsk. Tolk resultatet, for at vi er nødt til å forstå hva vi regner på. Og hvis vi starter med å forstå det vi regner på, i den forstand at vi starter med å forstå hva vi definerer som størrelser, da er vi nesten i mål. La oss se på en relativ frekvensen da.
til f relativ, f for frekvens og r for relativ til u1. Den n1 delt på n. Kjøper dere den? Med andre ord, nå, hvis vi ser på et eksempel da. Her, hvis n lik 10, som sagt. Og så gjør vi et forsøk. Forsøk 1. Vi skal skrive bare litt sånn eksempel. Forsøk 1. Ja, vi kaller det bare sånn. N lik 10, N1 lik 4, og N2 lik 6. Så vi gjør 10 kast med stengestiften, og bare observere, jamfør kapittel 1, det observasjoner, høyde en observasjon, stengestift opp ned en observasjon, levetid en observasjon, og så videre. Spar S en observasjon, Hva FRN1 her? Jo, da tar vi først formel. N1 på N. Og N1 jo 4 opp av totalt 10, så det blir 0,4. Kjøper dere den? Altså av våre totalt 10 forsøk, så observerer vi at, for eksempel da, at 4 stykker blir opp, og de resterende 6 blir ned. Her snakker vi ikke om rekkefølge, det vi bare tar et rent tellesituasjon. Dere enige da at relativ frekvensen blir 0,4 for opp? Bare utifra det vi nå har gjort, og det at vi nå har forstått disse størrelsene her, hva de betyr. Kan dere fortelle meg noe om den der relativ frekvensen? For eksempel, gir det mening å snakke om negative relativ frekvenser? Gir det mening å snakke om negative relativ frekvenser? Nei. Gir det mening å snakke om null relativ frekvenser? Ok, hvis vi, noen sier nei, men hvis vi tar 10 forsøk, og så alle sammen ned, altså null opp. Det går noe an at vi tar 10 forsøk, og så blir alle sammen, alle tegnestiftene opp. Det går an. Da får vi 0 på N1, altså 0 opp, og 10 ned. Alle 10 ble ned. Det sjelden det inntreff, men i teorien så går det nå. Hva blir relativ frekvensen for opp da? Null. Så null går. Ja vel, ok. Men hva om vi for eksempel tar andre ekstremtilfelle da? Hvis frekvensen til 1 er null, hva blir da frekvensen til 2? Altså ned? Den blir 1, ja. Med andre ord, allerede nå, kan vi si nok, er dere enige at den her alltid Er du enig at relativ frekvensen alltid nødde å ligge mellom 0 og 1? Altid? Ja. Det helt rett. Og så da, si her alltid, og det her uten unntak. Det rett. Så når dere kommer på slutten av kurset, man skal gjøre øvingsoppgave, og så får dere en, jeg skal se sammenhengen etterpå, den mellom sannsynlighet og relativ frekvens, og så får dere et svar som over 1, eller negativt, da skal jeg garantere dere at det feil.
Og det mange som har gjort øvinger og også eksamensoppgaver I statistikk. Ikke bare her på høyskolen, men også andre høyskoler og I verden generelt, skal jeg si. Så man kommer fram til en sannsynlighet eller en relativ frekvens som større enn 1. Uten at de kjenner til oppgaven, så kan de si det allerede her nå at det feil. Og det stammer fra det faktum, og da kan du spørre hvorfor det sånn? Og det stammer fra det faktum at hvis du gjør 10 forsøk, så kan du umulig få mer enn maks 10 opptegningsstifter. Ja, vi gjør 10 forsøk, men vi fikk 13 opptegningsstifter. Det skjønner vi, det går ikke. Det trenger ikke noe bevis. Det bare rett og slett umulig. Hvis du gjør 10 forsøk, så kan du maks få 10 opptegningsstifter. Går ikke an å gjøre 10 forsøk og få 13 utfall. Så det trenger liksom ikke noe bevis. Det liksom skjønner vi. Derfor håper jeg at når vi på slutten av kurset og får spørsmålet, eller kommer en situasjon da vi må ta stilling til verdiområdet til en relativ frekvens, så skriver vi bare det her rett uten videre, og vi skjønner hvorfor. Det skal vi ikke ha noe bevis for. Det egentlig følger umiddelbart fra definisjonen av størrelsen. Men nå kommer det et kjempevanskelig spørsmål. Eller så la oss ha en annen spørsmål. Om vi har en tegnestift her, den har bare 2 mulige utfall, om vi slipper ned her nå, enten så ramler den med spissen ned eller opp. Ingenting annet skjer. Hva sannsynligheten for at når vi slipper den her, så det opp? Det helt rett. Bra. Det 50%. Så hvis vi kaller det her for P1, som P opp da, det 0,5. Og P2, det sannsynligheten for ned, det selvfølgelig da også 50. Altså det en sånn 50-50 situasjon. Hvor mange utfall har vi her totalt? 1 eller 2 eller 3, 0 eller flere? Mange utfall har vi? 2, ja. Hvis vi summerer den ene sannsynligheten pluss den andre sannsynligheten, så blir det 0,5 pluss 0,5, og det lik. Hva sannsynligheten for hele utfallsrommet? 1, alltid. Det skal jeg definere ganske snart. Men nå kommer spørsmålet. Når sannsynligheten for å slippe en tegnestift ned der er 50-50, hvorfor for all verden får vi 40% her da? For det her sier jo at det forsøket her, og dette her et fullt mulig forsøk. Det jo 60-40. Hvorfor all verden får vi 60-40 her, mens her blir det 50-50? Og da spør jeg her. Konsistent. Det betyr noe galt. Noe galt. Hvorfor får vi 50-50 på den ene og 60-40 på den andre? Ja. Kanonbra. Helt rett. Jeg skal repetere det han sa, for jeg tror ikke det var alle som hørte det, I hvert fall ikke på bakerste benk. Så jeg skal ta og repetere det. Og det han sa var følgende. Her hadde vi et forsøk der vi gjorde 10, en situasjon der vi gjorde 10 forsøk. La oss si nå for eksempel at, skal vi se, jeg trenger litt tavleplass. Så jeg tror vi må viske ut det her. Nå skal vi gjøre en numerisk simulering, så alle tar opp kalkisen, for nå skal vi gjøre ting som ikke står I kompendiet, og vi trenger kalkis.
Nu gör vi ett försök. Det här kallar vi försök nummer 1. Det här kallar vi försök nummer 2. Och försök nummer 1, det ger självklart en relativ frekvens. Vad blir F2 här då? Det blir N2 delt på N totalt som blir 6 tidelar som är 0,6. Så här fick vi 60-40 fördelning. Och då hade vi 10 försök. Nu gör vi ett nytt experiment sammen. Nu gör vi ett teoretiskt numerisk experiment. Teoretiskt experiment. Alltså i grundstagan till Albert Einstein så kallade de sånne gedankenexperiment. Tankeexperiment. För på Einsteins tid så hade de inte möjlighet att testa ut för exempel relativitetsteorin. Han hade inte möjlighet att testa ut teorin sina så allt blev teori. Men idag så har vi så mycket utstyr att vi grejer att bekräfta dem experimentellt. Så nu ska vi göra ett gedankenexperiment. Men vi har kalkis så vi ska greja och få svar på det också. Vad blir U1? Jag har också hartalet. Jag har inte kalkis med mig. Jag tar det här bara i huvudet nu. 0,44. 0,44, ja. N2. Det blir alltså 56 delt på 100 och det blir 0,56. Kanske någon tror det kom akkurat utanför videon. Så därför så gör jag sån. 0,44, 0,56. Så dumt här att nu skrev jag upp bara tallarna med en gång då utan att ha den ligningen. Men här måste göra det för så stackar det på video och de kuttes här. Okej. Okay. Nästa experiment, då tar vi 1000. N1 lik 1000 N1 lik 487 N2 lik 513. Vad blir F1? 0,487. Vad blir F av R2? 1,487. Är det någon som har lyst att räcka upp handen och dra konklusion av det gedankenexperiment som vi nu har gjort sammen? Vad är konklusion? Vad är konklusion på detta här? Är det någon som har lyst att räcka upp handen och fortälla mig vad det här betyder? Ja. Yes. Det är helt rätt. Och igen så ska jag säga det så alla hör det. När Nils går mot oändlig och där Nils är antal försök. När antal försök experiment går mot oändlig, då går det mot 50-50 som är det vi det svaret vi vet vi ska ha. Med andra ord, vad är sammanhängen mellan relativ frekvens och sannolikhet? Jo, sannolikhet, den vad ska jag säga, riktiga sannolikheten, det är den sannolikheten när vi tar och gör oändligt antal experiment. Så alla slår upp överst på sida 58 och här ska vi definiera överst på sida 58 ska vi definiera sannolikhet. Skriver här def sannolikhet. P av U1, det är den gränsvärdien
Det den grenseverdien når vi gjør uendelig antall forsøk av den relative frekvensen. Uendelig, skriver Pilsson, uendelig antall forsøk. Eller observasjoner også et ord som ble brukt. På side 58 skriver Pil til den Nilsen der, og Nils antall forsøk, eller antall observasjoner, som går mot uendelig. Så sannsynlighet Dette spørsmålet, hva sannsynligheten en grenseverdi? Det et ja-nei-svar på det spørsmålet, og hva svaret? Sannsynligheten en grenseverdi? Det den grensa når n går mot uendelig? Ja. Sannsynlighet en grenseverdi. Og det grensa av relativfrekvensen. Når vi gjør flere og flere forsøk, så vil det her nærme seg mer og mer 50-50. Og i den grensa, når vi ikke gjør 1000, men 10.000, 10 millioner, og enda mer enn det verdier, så vil denne komme nærmere og nærmere en halv. La oss fortsette på side 58. Egenskaper. Nå skal jeg skrive ned to egenskaper for sannsynlighetsfordeling som følger umiddelbart ut fra de definisjonene vi har gitt. Bare på grunn av hvordan vi har definert sannsynlighet, som en grenseverdi av relativ sannsynlighet, der relativ sannsynlighet bare lik Nils 1 på Nils. Så jeg skal love at jeg skal ta det her med mikrofonen opp til høyeste hold. Jeg skal gjøre det i dag. På en skala fra 1 til 10, det ganske irriterende. Helt umiddelbart, bare utifra definisjonene her, så det to egenskaper vi kan si at sannsynlighet har. Og det ene at sannsynligheten må ligge mellom 0 og 1. Og da har vi en indeks i, og der i lik 1, 1, 2, 3, og i prinsippet opp til uendelig. Så det egenskap 1. Den trenger ikke noe utledning egentlig, den følger direkte fra definisjonen, og egentlig uten å tenke så mye mer, vi skjønner hvorfor. Kjøper dere den? Og det andre selvfølgelig at sum i lik 1 til n, hvis vi har, men n kan jo for så vidt være uendelig, det ikke noe problem. Pi. Summen av sannsynlighetene i hele utfallsrommet må være lik 1. Altid. Uansett. Hvis det ikke det sånn, så det ikke en sannsynlighetsfordeling.
Og hvis ikke, så det ikke en gyldig sannsynlighetsfordeling. Så hvis vi så på konteksamen som var nå for ganske nøyaktig 10 dager siden, 6. januar, så var et av spørsmålene at du fikk en sannsynlighetsfordeling som var oppgitt. Det her en gyldig sannsynlighetsfordeling? Begrunn svaret. Ja, da tar du sannsynlighetsfordelingen og summerer opp alle de 5-6 mulige utfallene og fikk 1. Ja, det stemmer. Rett svar. Og hvis dere vil, så kan dere skrive det ordet her, den setningen der, som pil på ligning 2.15 på side 58. Skriver dere bare pil på den ene, at summen av hver enkelt sannsynlighet for hver enkelt utfall, for hele utfallsrommet omega, det alltid 1. Intet unntak. Høres det her rimelig ut? Stemmer det her med intuisjonen deres og magefølelsen deres? Ja, og det her er liksom det her er altså grunnfjellet vårt altså. Det er, så da forstår dere det her, så har dere egentlig grunnfjellet intakt. Side 59. 2-3. Evenhet. La oss først se på et eksempel, og det eksempel på side 59, helt øverst, der det står følgende. La oss igjen se på eksempel 2 i forrige avsnitt om terningkast. Utfallsrommet var da, med terningkast selvfølgelig 1, 2, 3, 4, 5, 6, og det 6 utfallsrom. Man la oss da definere delmengden A. Og A er den hendelsen som også noen bruker, men vi skal bruke ordet begivenhet. Begivenhet er det valget jeg har falt på, utifra at jeg tror at også andre bruker det her på huset, begivenhet. Og jeg tror, men nå husker ikke helt i hodet faktisk, at boka også gjør det, begivenhet. Så la oss definere begivenheten A, som er da at om vi får et forsøk 1, eller 3, eller 5. Eller sagt på en annen måte, altså hvis vi gjør, hvis vi gjør ja, 1, eller 3, eller 5, altså en delmengde. Så det det vi mener, så nå starter jeg heller med et eksempel, og så tar jeg definisjonen. Altså begivenhet er lik delmengde av, ja, nå skriver vi veldig kort versjon på tavla, av omega. Og som sagt, det her er da utfallsrom. Og da skal jeg bare skrive en, på neste side, side 60, og vi skal bare gå gjennom en side her som det siste vi gjør den timen her. Så hvis alle slår opp på side 60, så er det som står her, det er egentlig bare en litt omformulering av dette her. Her er egentlig veldig nært beslektet, og det må være sånn at hvis vi ser der, så ser vi at P av A, det er summen av alle sannsynligheter som har med A å gjøre. Så det vil si at hvis vi tar det eksempelet da, P av A, det er altså P av, du får et terningkast 1, pluss P av 3, pluss P av 5. Var det ikke det? 1, 3, 5? Ja. Det er sannsynligheten for A.
så en stor A, legg merke til notasjonen, en stor A en hendelse, som en litt større ting enn en enkelt hendelse. Så derfor så bruker vi store A i begrepet i forbindelse med en hendelse, og en hendelse, det altså en sum av flere enkelt ting, små ting. Så en sum av små ting blir litt større, og da har vi en konvensjon, at vi ofte bruker store bokstaver for en hendelse. Det er en god huskeregel, jeg ikke kjenner. Store bokstaver, da er det ja, litt for enkelt sagt, litt mer som skjer. Dette her står helt nederst på side 60. Det synes jeg er faktisk noen viktige bullet points, for det at det her er sånn tolkningsspørsmål som vi kan være truende til å gi på øvingene. Hvis du ser på den øverste, P av A lik 1, helt øverst der, P av A lik 1. Hvis vi skal bruke et norsk språkbruk, eller sånn dagligdags språkbruk på P av 1, hva vil dere da si med egne ord? Og det skal egentlig ikke noe fasit her, i den forstand at det flere språkbruk som kan være god og riktig og hensiktsmessig. En begivenhet A. P av A lik 1. Hva det betyr i real life, skal jeg si. Det 100%, ja. Det vel sagt, ja, det brennsikkert at det skjer. Noen også sier det garantert at det skjer. Det betyr i praksis, i hvert fall litt sånn teknisk, matematisk, at det 100%. Det ikke 99%, men det 100%. Det en sikker begivenhet. P av A lik 0 da. Jeg har også lyst til å prøve å få deres egen formulering av det. Og som sagt, det ikke bare det som står på projektoren som riktig. Det mange gode alternative formuleringer. En hendelse A. P av A lik 0. Hva det betyr? Hva det betyr på godt norsk? Kommer aldri til å skje, det helt rett. Det skjer aldri. Forget it. Altså, det helt umulig at det skjer. Så sannsynligheten for det null. Og en sånn ø der, det som en liten detalj, ja. Det bare sånn den tomme mengde, og hvis det ikke noe, så det også null. Og som sagt, nå har jeg bare skrevet det her med ord. En sannsynlighet må ligge mellom 0 og 1. Det norsk versjon av dette. Så det her matematisk. Matteform. Og det der vanlig norsk. Det der da, hva tilsvarer det matematisk? Det uttrykket der, jeg vet ikke om dere ser det her, det ble kanskje litt mørkt. Den nederste setningen her. Hva er den matematiske motparten til den norske setningen der? Hele utfallsrommet oppfyller P av omega lik 1. Hvor vi den her da? Der vi på 2, ja. Da kan dere sannsynlighet.